Bøndenes hus på Vinstra hadde si storhetstid på 60- og 70-tallet. Siden den gang hadde vært stilt både på musikk og festfronten i de gamle lokalene. Sist lørdag så bles Ivar Myhren og Myhren Band liv til Gammelstugu i sammen med fire unge talent fra Midt-Gudbrandsdalen som har tenkt å satse på musikk i framtida. Det her gjør oss fordi at oss liker arbeid med ungdom, og fordi at oss har jo drivet med musikkskole i mange år, og ser det at det mange som, de får ikke oppfølging etter de har vært på en musikkskole, eller de har gått på, vært med på et arrangement, så de har lyst til å gjøre mer, og så blir det lengre imellom enn de kanskje mener, og så det mange unge artister som egentlig blir borte. Hva vil du oppnå med å gjøre det? Nei, det oss vil oppnå det, og så lære ungdommen til å være med oss og se hva slags arbeid som man legger til grunnen for å få en konsert opp og stå. Og nå i kveld så må de være med og bjo på seg selv for at dette her skal bli en vellykket konsert. Get a rhythm. When you get the blues, come on and get a rhythm. When you get the blues, it's only cost a dime, just a nickel a shoe, and that's $1 million worth of good for you. Get a rhythm. When you get the blue. Well, I sat down and listened to the shoeshine boy and I... Hvorfor Johnny Cash? Nei, altså, jeg noe oppvokset min da, og jeg liker den musikken, altså. Mest av alt, egentlig. Ja, det er mest nesten selvfølgelig at jeg liker musikken, altså, skulle jeg si. Hvorfor det? Det er noe, noe med stilen og det er mest den svingen som det er til, da. I kveld har du størst opp skikkelig, Man in Black. Ja, jeg synes jeg måtte nesten prøve å imitere den så godt som jeg kunne da, når jeg først og fremst skulle spille Johnny Cash. Oh, darling, if you leave me, I'll never make it alone. Believe me when I tell you. Veldig bra, det var veldig artig å være med. Spiller du noe band, eller? Jeg spiller ikke noe band, men jeg er med i en sanggruppe som heter Harmoni, som er et ungdomskor da. Hva slags musikk er det du synger? Det er litt forskjellig, det pleier å være alt mulig. Det kommer litt an på hva vi har lyst til og sånne ting. Du går på ungdomsskolen, ja. Hva skjer på videregående når du kommer dit da? Nei, planen er nå at jeg skal gå på musikklinja på Vinstra, så får jeg se hva jeg gjør etter det. Er det dumt å spørre deg hvorfor du skal gå musikk? Nei, jeg liker noe veldig godt å drive med musikk, og det å få blanda det inn i skolen, det virker veldig bra. After all, you're my wonderwall. Stort trivdes. Hvordan føltes det å stå på der? Nei, jeg var litt nervøs på starten, men etter jeg hadde fått spilt de to første sangene, så var det bare artig å komme opp igjen. Hvor går veien nå? Nei, det vet jeg ikke helt ennå, men jeg håper det blir noe lignende framover. And all the roads we lead you there were winding. And all the lies we lead you there were winding. Det er ikke første gang du er på TV? Nei, det er ikke det. Jeg var med på Norske Talenter, så. Hvordan har tiden vært siden Norske Talenter og frem til i dag?
Jeg har egentlig ikke hatt så veldig mye sangoppdrag, eller, men det har jo vært mye som liksom, har gått innenfor kulturskolen. Da. Ja. Right now! Hva skal du gjøre videre nå da? Jeg håper jo på å synge mer country, for det føles mest naturlig for meg egentlig. Det veldig artig. Skole da? Jeg går i 9. klasse da, så det jo et tur til jeg begynner på videregående. Og der har jeg tenkt å gå musikklinja. Moral of the story, simple but it's true, way the stars might lie, but the numbers never do. I feel lucky, oh, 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 I feel lucky, yeah. Hey, Twy, hey, Lyle, boys, you don't have to fight.